Hei, alle sammen. I denne videoen skal vi lære norsk med en historie. En sprø fiskegryte. Kapittel 1 gjøre seg klar. Her er jeg, Daniel, roper Julia. Hun er ved inngangsdøren til huset. Hva er det, Julia? Svarer jeg. Vi skal til Norge i dag. Du husker det, ikke sant? Selvsagt gjør jeg det. Jeg pakker, svarer jeg. Jeg heter Daniel. Jeg er 24 år gammel. Julia er søsteren min. Hun er 23. Vi går begge to på universitetet. Vi deler et hus i London. Foreldrene våre er Arthur og Sarah Bell. Julia og jeg gjør oss klare til å reise. Vi skal til Oslo i Norge. Vi studerer norsk begge to. Vi kan allerede mye av språket, men vil lære mer. Dette semesteret skal vi være utvekslingsstudenter. Jeg er høy, omkring 180 centimeter. Jeg har mellomlangt brunt hår. Jeg har grønne øyne og en stor munn. Jeg har en sterk kropp. Beina mine er sterke takket være mange timer på tennisbanen. Jeg er også en veldig flink basketballspiller. Julia, søsteren min, har også brunt hår. Håret hennes er lengre enn mitt. Hun har ikke grønne øyne. Hun har de samme brune øynene som far. Jeg har samme øyefarge som mor. Begge foreldrene mine arbeider. Faren min er elektriker. Han jobber for et stort elektrofirma. Moren min er forfatter. Hun eier også en forretning. Der selger de science fiction-bøker. Foreldrene mine er virkelig flotte. De hjelper oss alltid med å nå målene våre. Begge snakker godt norsk. De snakker ofte norsk til oss. Det hjelper oss med å øve. De oppmuntret oss virkelig til å bli utvekslingsstudenter. Vi reiser til Norge i dag. Far kommer inn på rommet mitt. Han ser forbauset på meg. Hvorfor det? Fordi jeg ikke er påkledd. Daniel, hvorfor er du ikke påkledd? Spør far. Påkledd? Jeg sto nettopp opp. Jeg tok en dusj for 5 minutter siden. Jeg er ikke tørr engang. Kom igjen. Vi har ikke så god tid. Jeg skal kjøre dere til flyplassen. Men jeg må på jobb også. Ta det med ro, far. Jeg kler på meg nå. Hvor er søsteren din? Hun er på rommet sitt. Far går inn på rommet til søsteren min. Han vil snakke med henne. Julia ser på ham idet han kommer inn. Å, hei far. Trenger du noe? Spør Julia. Ja. Broren din holder på å kle på seg. Her. Far gir Julia en pakke med sedler. Jeg vil at dere skal ha dette, begge to. Julia blir overrasket. Far. Det er mye penger her, sier hun. Mor og jeg har spart disse pengene. Vi vil gjerne betale for en del av turen til Norge. Tusen takk, far, sier søsteren min, det blir veldig nyttig. Jeg skal fortelle det til Daniel. Julia snur seg for å gå. Hun støter nesten på meg. Hun og far hadde ikke lagt merke til at jeg var på vei inn. Faren min ser meg. Der er du, Daniel, sier han. Og du er påkledd. Flott. Far peker på pengene. Disse pengene er til dere begge to. Det er for å hjelpe til med turen. Tusen takk, far. Det blir virkelig nyttig, svarer jeg. Julia smiler. Nå må vi bli klare, sier far. Vi må dra til flyplassen. Kom igjen. Like etter at vi har spist, forlater vi huset. Vi drar av gårde mot flyplassen i mors bil. Julia er veldig engstelig. Julia, sier mor, har du det bra? Jeg er veldig engstelig, svarer Julia. Hvorfor det? Jeg kjenner ingen i Oslo. Jeg kommer bare til å kjenne Daniel. Du må ikke bekymre deg, svarer mor. Det er mange hyggelige mennesker i Oslo. Særlig Daniels venn, Henrik. Ja, mamma. Du har sikkert rett. Men jeg er engstelig allikevel. Hva om det skjer noe? Det går bra, sier far. På flyplassen er det mange mennesker som sjekker inn. Mange av dem reiser på grunn av jobben. Noen reiser for gledens skyld. Jeg går bort til Julia og spør henne,
Er du mer avslappet nå? Ja, Daniel. Men jeg var veldig engstelig da vi var i bilen. Ja, jeg vet det. Men alt kommer til å gå bra. Vennen min, Henrik, er veldig grei. Han hjelper ofte slike utvekslingsstudenter som oss. Vi får en stor klem av foreldrene våre. Vi vinker alle sammen til hverandre mens Julia og jeg drar av gårde. Vi er glad i dere begge to, roper de. Det er det siste vi hører. En time senere tar flyet av. Vi er på vei mot Oslo. Kapittel 2 Norge. Flyet vårt lander i Oslo. Henrik, vennen min, står og venter på oss på flyplassen. Hei, Daniel, sier han. Han gir meg en stor klem. Jeg er så glad for at du er kommet. Hei, Henrik. Det er godt å se deg, svarer jeg. Henrik ser på søsteren min. Jeg presenterer dem for hverandre. Henrik, dette er Julia, søsteren min. Henrik vender seg mot henne og gir henne en klem. Hei, Julia. Hyggelig å møte deg. Søsteren min er veldig sjenert. Hun er spesielt sjenert når hun møter nye mennesker. Hei, Henrik, sier hun. Så rødmer hun og blir stille. Søsteren din er veldig sjenert, ikke sant? Sier Henrik til meg og smiler. Ja, det er hun. Men hun er snill, sier jeg. Kort tid etterpå drar vi til Henriks leilighet. Det er der vi skal bo dette semesteret. Vi tar en drosje. En time senere er vi i Oslo sentrum. Drosjen koster 610 kroner. Henrik sier det er den vanlige prisen til denne delen av byen. Vi betaler for drosjen og går ut. Det er bare en kort tur til Henriks leilighet. Vi er i juni og det er ganske varmt. Det blåser en behagelig liten vind. Vi kommer til leiligheten ved lunsjtid. Søsteren min og jeg er veldig sultne. Henrik, sier jeg. Hvor kan vi få noe å spise? Det finnes et par gode restauranter i området. Hva slags mat har de? En av restaurantene, Rorbua, har en fantastisk fiskegryte. Den kan jeg virkelig anbefale. Det går en buss dit. Den andre har nydelig kjøtt. Den er like ved siden av leiligheten. Julia, vil du ha fiskegryte? Spør jeg søsteren min. Ja. Jeg er så sulten, svarer hun. Henrik kan ikke bli med oss. Han er lærer og har en time. Julia og jeg drar av gårde til fiskerestauranten. Det er en kort tur til busstasjonen. Nå, hvilken buss er det som går til fiskerestauranten? Spør jeg Julia. Det vet jeg ikke, svarer hun. La oss spørre. Hun peker på en mann i hvit skjorte. Vi går bort til mannen. Han smiler. Hei. Hva kan jeg hjelpe med? Hei. Hvordan kommer man seg til Rorbua-restauranten? Spør jeg. Det er lett. 35-bussen går i den retningen. Den går direkte til Rorbua. Derimot er det noe som er litt ubehagelig. Hva er det? Spør jeg. Den bussen er vanligvis stappfull på denne tiden av døgnet. Ja vel. Tusen takk, sier vi. Mens vi går til den nærmeste bussholdeplassen prater Julia og jeg sammen. Hun syntes ikke det er hyggelig å ta den bussen. Daniel, sier hun, la oss bare spise på restauranten som har godt kjøtt. Jeg vil ikke ta en stappfull buss. Jeg skjønner, men vent. Jeg har en idé. Jeg tar bussen til Rorbua. Du går på den med godt kjøtt. Hvorfor det? Da kan vi sammenligne de to restaurantene. For en god idé. Fint. Kos deg. Jeg ringer mobilen din senere, sier hun mens hun går sin vei. Jeg tar den neste bussen og setter meg ned. Jeg er veldig trøtt. Jeg sovner raskt. Bussrutene i Oslo er veldig bra. Jeg vet at det ikke er noe å bekymre seg for. Jeg våkner en stund senere. Bussen har stoppet.
Det er ingen andre på den bortsett fra meg og sjåføren. Unnskyld meg, sier jeg. Hvor er vi? Vi er fremme i Kristiansand, svarer han. Hva? Er vi i Kristiansand? Hvordan kan det ha seg, spør jeg. Vel, dette er ekspressbussen. Den går direkte fra Oslo til Kristiansand, forteller han meg. Jeg kan ikke tro det. Jeg tok feil buss. Og hva skal jeg gjøre med det? Jeg takker sjåføren og går av bussen. Så tar jeg frem mobilen min. Jeg vil ringe til søsteren min, men får den ikke på. Batteriet mitt er tomt. Jeg sjekker klokken min. Den er litt over 5 om ettermiddagen. Søsteren min vet ikke hvor jeg er hen. Hun er sikkert bekymret. Jeg må få tak i henne. Jeg må finne en telefonkiosk. Jeg spør en dame på gaten om det er en telefonkiosk i nærheten. Det er det, sier hun og peker. Den ligger rett der borte. Jeg takker henne og går mot kiosken. Men når jeg er kommet så langt, blir jeg klar over noe. Julies telefonnummer er lagret på mobilen min. Jeg kan ikke slå den på. Jeg har endelig funnet en telefon, men jeg har ikke noe nummer. Hva nå? Jeg tenker meg om en stund. Så blir jeg klar over noe. Jeg har ikke spist siden frokost. Jeg bestemmer meg for å finne en restaurant. Jeg kan tenke på problemene mine senere. Jeg finner en restaurant lenger opp i gaten. Kelneren kommer til bordet mitt. God kveld, sier han, muntert. God kveld, svarer jeg. Hva vil du ha? Jeg ser fort på menyen. Jeg vil gjerne ha fiskegryte, sier jeg på norsk. Unnskyld? Jeg forstår ikke hva du sier, svarer han på norsk. Jeg forsøker en gang til. Norsk min kan ikke være så dårlig. Jeg vil gjerne ha fiskegryte. Jeg peker ivrig på ordet fiskegryte på menyen. Så sier jeg det en gang til på engelsk. Kelneren smiler og svarer på engelsk. Tusen takk. Jeg kommer ikke fra dette landet. Jeg er ny her og norsken min er ikke så god. Jeg begynner å le høyt. Folk på restauranten snur seg for å se på meg. Det blir jeg flau av. Jeg skulle ikke ha ledd så høyt. Men det får heller være. Det blir litt mye, det hele. Hele situasjonen er så merkelig. Søsteren min og jeg skulle spise fiskegryte sammen. Og nå sitter jeg her og spiser fiskegryte, men alene, og i Kristiansand. Og søsteren min vet ikke hvor det har blitt av meg. Det er så ironisk. Jeg spiser ferdig middagen og betaler regningen. Så synker virkeligheten inn. Hva gjør jeg nå? Mobilen min virker ikke. Jeg har funnet en telefonkiosk, men har ikke nummeret til søsteren min. Hva skal jeg gjøre? Så kommer jeg på noe. Jeg kan ringe til London. Jeg kan nummeret hjem til mor og far. Jeg går tilbake til telefonkiosken. Jeg ringer opp nummeret til foreldrene mine. Det ringer 4 ganger. Endelig svarer mor, hallo? Hei, mor, det er Daniel. Daniel, sier hun. Hvordan har du det? Hvordan er Oslo? Det er fint. Mor? Jeg har et problem. Hva er det? Har det skjedd noe galt? Nei, ikke noe galt, mor. Kan du ringe opp til Julia, er du snill? Fortell henne at jeg er i Kristiansand. Og fortell henne at batteriet mitt er tomt. I Kristiansand? Hva gjør du i Kristiansand? Det er en lang historie, mor. Jeg gir deg detaljene senere. Vi sier farvel. Jeg bestemmer meg for å finne meg et hotellrom. Det er et ledig lengre oppe i gaten. Jeg kan dra tilbake til Oslo i morgen. Akkurat nå trenger jeg søvn. Jeg betaler for 1 natt med kontanter, siden jeg ikke har noen kredittkort med meg. Jeg går inn på rommet mitt, kler av meg og legger meg. Jeg slår av lyset og sovner. Jeg er veldig trøtt. For en sprø dag.